Stavanger, the most beautiful city in the Hvis du ikke er i Stavanger i dag, så tror jeg at du skal være glad for det. For der er det ikke mye godt vær. Bare se hvor vått det er overalt. Regner høljen her, og det skal de gjøre i hele dag. Ser dere til og med en sånn advarselsfirkant. Nei, i dag er det ikke mye sommer i Stavanger. Det har for så vidt ikke vært mye sommer i Stavanger. Gårsdagen var vel muligens noen timer på formiddagen som var ok før regnet kom. Prøv å holde ut, prøv å holde humøret oppe. Men det ser ikke lyst ut på fremtiden i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det heter det skap. Og det heter det skap. Heter det skap, folk. Nå begynner det stige her oppe. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Heten skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heten skal folk ut, du slår versen til! Inte mer sockertøy og inte mer lade, sleng ikke gulrot.